Et à cause du c'est dans mon blanc maman. Hein? Trissi. Elle est trissi, ce film. Puis il y a un petit tout ce flink. Un petit bouton, vous en serrez. C'est ingenting, on est ce flink. Gut, petit tout ce flink. On se dit, on n'a pas au sud, les grands, mais on est ce flink. Et il y a. Det lover jo godt, ikke sant, Tracy? Dere kan akseptere hverandre til slutt. I hvert fall så langt så det uten lyd. Oh, der kom det jo faktisk en bjeff. Du sjalu? Slutt. Bare legg deg ned og slapp av. Du får ikke komme ut ennå. Ja. Jeg er så skreit av at du ikke lager lyd. Så bjeffer du akkurat når jeg sier det. Nei. Vær snill, gutt. Hun er jo sikkert litt sjalu, også. Hva du tror, Tracy? Du flink, gutt, Pito. Ja. Hva gjør dere vant til hverandre? Du er så flink gutt. Tør ikke å åpne helt denne. La det gå en dag eller to til. Ikke sant? Ikke sant, Trissimor? Ja, ikke sant? Dere noe flink begge to. Ja, dere ene til. Ja, du er fin du også. Ruske øye har du også. Kan vi ta bort? Kan vi ta bort? Få se på øyet ditt. Nei, ikke det. Legg foran meg kameraet.